Dere skal forlate landet. Hvorfor det? Vi svinger ikke noe særlig her hjemme nå. Vi skal til United. Hva skal dere gjøre der? Spille. Tåpelig spørsmål. Skal digge, jeg skal på blant annet digge Dexter, da. Gordon og Dexter og Alcoen. Ja, skal i hvert fall spille oss fra coast to coast, da. Men dere er ikke kjente i statene. Vi blir kjente i statene. Vi blir kjente i statene. Skal jeg spille oss over fra kyst til kyst, ikke sant? Og det skal dere livnære dere på. Ja, jeg skjønte ikke det ordet jeg sa. Penger. Du skal tjene penger på spillet? Ja, det er klart. Jeg har spilt lenge sånn. God tur, da. God tur? Ja, god tur, kjære.